Ja, det jeg skal gjøre i dag er å gå fort gjennom kapittel 67. 68, det er så lite det står i boka. Og så se litt på eksamensoppgaver etterpå. Det vi tar opp her da, det er en del trusler som ligger mot web, for det web har alltid vært et åpent system. Datamaskinen har alltid vært et åpent system, og det har gjort det mulig å lage nye og kreative oppgaver. Men her er to artikler, så begge to snakker litt om de begrensninger som kommer med moderne utstyr. Vi skal se litt på disse poenget her. Og noe av det her, som sagt, tok vi i kapittel 19. PC og internett, de er generative eller genererbare systemer. Det vil si at de er åpne både teknisk og juridisk, altså vi kan bruke de som vi vil, og vi kan lage nye programmer og nye applikasjoner opp på den PC-en og operativsystemet. Vi kan legge ting ut på nettet helt fritt, så lenge vi selvfølgelig har laget det selv, og verktøy er en slags byggekloss. Og som en konsekvens av dette, så har vi fått mange programmer, mange applikasjoner, nesten for et hvert formål. Og dette blir ikke laget av de store bedriftene, dette blir laget i stor grad av enkeltpersoner. Vi så for eksempel som American Online, de forsøkte å lage sitt eget nett med eget innhold. De forsvant fordi at de ble konkurrert ut av det åpne nettet der alle kunne legge innhold. Og det behøver selvfølgelig mye mer innhold her enn her. Grunnlaget er at utviklingen fant sted utenfor de store firmaene. Mange ideer blir gjennomført uten budsjetter og styreavgjørelser, bare basert på ideer fra enkeltpersoner. Interesse styrte utviklingen, ikke bare ønske om å tjene penger. Mange ideer feilte selvfølgelig, men noen fikk stor gjennomslagskraft. For eksempel, i 1995 hadde Windows ingen internettilknytning. Men en sånn interface ble laget av en fyr ved psykologiavdelingen med universitetet i Tasmania av alle steder, og spredde over hele verden. Klart, like etterpå så kom Microsoft med sin egen versjon, men han la grunnlaget for å koble en Windows-maskin til internett. Han som utviklet eBay skulle hjelpe en venninne med å selge noen brukte saker på nett, og endte opp med å lage eBay. Mange andre ideer, alt fra nettbutikker, Amazon, via sosiale nett, Facebook til Wikipedia, kom ikke ut fra de store forskningsinstitusjonene, heller ikke fra de store firmaene, i stor grad fra enkeltpersoner, studenter og andre som hadde gode ideer. Forutsetningen for å få det til var at vi hadde en åpen PC og et åpent nett. Men det er en del begrensninger i dag. Forsterket copyright-lovgivning, man jobber jo hardt for det. Nå er det blitt stoppet, for det har kommet en motbevegelse som ønsker å bevare den friheten. I dag er copyright-lovgivningen veldig sterk. 75 år. Kan du copyrighte musikk eller en bok. I historiske tider var det snakk om ett år copyright. Nå er det blitt 75 år. Så man ønsker egentlig en svakere copyright-lovgivning, de som er brukere, mens de som selvfølgelig eier her, de vil ha en sterkere lovgivning. Har du en smarttelefon, og du lager din egen programvare, så neste oppdatering så kan Apple, eller Samsung, eller hvem det er, har fjernet det du har lagt inn selv, og selv legger inn sin nye oppdatering. Og mange nye dingser, sånn som iPhone eller iPad, de er ikke åpne, de kan ikke programmeres fritt. Apple krever at de godkjenner programvaren.
tillegg da at du ikke får programmere telefonen slik du selv vil, så endrer den på begrepet eie, for egentlig når du har kjøpt en dings i dag, så egentlig så låner du den nærmest fra produsenten. De forbereder seg retten til å styre enheten. De kan velge begynne på å oppgradere enheten slik at du mister tjenester som var den gang du kjøpte utstyret. Du kan også risikere å miste data. Det er sånne opptaksbokser som tar opp fra TV, og der det viser seg at leverandøren har gått inn og fjernet for eksempel filmer, musikk man har lastet ned, som man da ikke har rettigheter til. Så det skjer en del bak kulissene her som den enkelte bruker eller eier utstyret ikke har kontroll over. Og det er selvfølgelig det mulig å sensurere. Apple forsøker å sensurere innhold. Aviser vil bedre med å fjerne nakenbilder, Aftenposten og Danske Expressen kommer ikke på nett. Og det her er ikke tabloidaviser som viser pene nakenbilder. Aftenposten viste et bilde av naken Nansen. Det var en diskusjon her for en tid siden. Og da blir den Aftenposten fjernet fra nettet. Så her vil altså Apple forsøke å innføre puritanske, amerikanske lovgivning på norske aviser. Nedlastede bøker og videoer kan bli fjernet, og en lukket PC gjør det vanskelig å spre programvaren. Blant annet den programvaren som brukes for å unngå sånn innholdsfiltre. Selvfølgelig er telefonen og PC-en fortsatt på internett, men i større grad så flyttes nå programmer som vi har sett fra individuelle PC-er ut på cloud-servere. Og det er mange fordeler, men du kan risikere å miste på kontroll og bli låst inn med en applikasjon eller en stykke utstyr. Hvis du har kontroll med filene selv, så har du større frihet eller om du overlater det her til andre. Vi skal ha noen eksempler. Så den andre artikkelen, den behandlet vi litt i kapittel 19, så skal jeg ta den veldig raskt her før vi begynner med eksamensgavene. Men når vi skal forenkle, så bruker vi to prinsipper. Egentlig de motsatte enden. På ene siden skjuler vi, på andre måten visualiserer vi. Og bil er et godt eksempel. Før måtte du åpne panseret for å starte bil. Du måtte pumpe bensin. Du måtte sveive den i gang. Det trenger ikke gjøre noe. Alt det tekniske i bilen er skjult bak panseret. Hvis vi skal sjekke olje, så ser vi det på dashbordet. Så de viktigste dataene er flyttet frem på dashbordet. Vi slipper å ta opp oljepinnen. Vi burde kanskje gjøre det av og til. Men de aller fleste av oss stoler på at det røde lyset på dashbordet begynner å blinke hvis det er for lite olje. Og mange vet ikke hva det betyr, men de har kanskje lært at når de røde lysene lyser, så burde du helst stoppe bilen. Jeg vet som folk som tenkte at de kanskje burde stoppe bilen, men ikke gjorde det. Det betyr at du må kjøpe en ny motor. Hvis det var oljeproblemet. På PC, vi bryr oss ikke med hvor dataen er laget på disken. De er laget et eller annet sted. Vi vet ikke hvor de er laget i hurtiglager, det tar operativsystemet seg av. Og det tapet her, ikke noe stort tap på oss. Vi er ikke interessert i å vite det uansett. Og det aller viktigste er det visualisert på skrivebordet. Så på skrivebordet så kan vi ha et ikon for et program. Vi kan ha en fil. Hvordan filen er laget er uinteressert, men det her er en peker til fil. Det som også er litt interessant er at hvis vi har en sånn Explorer med foldere her og filer, så kan vi peke på en fil og dra den til et annet sted. Vi peker jo ikke på en fil, vi peker på et ikon for filen, navnet på filen. Vi slipper den. Ikke et sted på disken, men vi slipper den et sted i denne strukturen. Men da blir altså denne her kopiert bak kulissen av operativsystemet. Så her bruker vi synliggjøring av de viktigste tingene, men vi skjuler de detaljene. Men etter hvert kan vi skjule for mye. Dette er en Explorer. Vi sa diskstruktur, arkivstruktur, folderstruktur og filer inn i folderne. Den er viktig, for den gir oss kontroll over hva vi har på maskinen. Men nå forsøker du å skjule den. På veldig mange typer av nytt utstyr så kommer ikke denne med som standard. Noen ganger kan du få lastet den ned ekstra, men den kommer ikke med som standard. Det som er ideen nå er at for eksempel fotoprogrammet holder orden på bilder og lager de.
tekstbehandler holder orden på dokumentene. Og det kan være en fordel for noen brukere, men det skaper problemer. Hva når ting ikke fungerer når det er tekniske feil? Og hva om brukeren vil utnytte data på andre måter? Ta teknisk feil først. En dag får du beskjed om at disken ikke er lesbar, og så kan brukeren stille seg hva en disk. Og åpenbart siden alle disker vil slutte å fungere en eller annen dag, så bør vi vite hva en disk er. Du vil vite hva backup er, og hvis en disk ryker, så må du vite hva lå på den disken. Så det blir problemet. Hvis du ikke forklarer brukeren om sånne basisprinsipp, så får brukeren et kjempeproblem den dagen noe ikke skjer. Så vi mener jo at brukeren må ha en del i grunnleggende ideer om hvordan det hele fungerer, for å kunne takle denne typen situasjoner. Det andre er kanskje mer alvorlig. Hvis du har tilgang til filer og filstruktur, så kan du utnytte det på mange måter. Da kan brukeren tilpasse maskinen etter behov, lage nye geniale løsninger osv. Eller flytte fra en maskin til en annen maskin. Så lenge vi har fotoene laget som et eller annet JPG, så det er en standard. Da kan vi flytte fra en Apple-maskin til en Windows-maskin til noe som helst annet. Men den dagen vi ikke vet navnet på de filene som bildene er laget i, da er vi blitt låst inn til leverandøren. Og det er nok egentlig det som Apple blant annet forsøker på. Det er å låse oss inne i en Apple-verden. Da alt fungerer, så sant du bare har Apple-utstyr. Og det er klart at når de tar vekk denne Exploreren, den der, når de fjerner den, så mister vi også muligheten til å kontrollere filer og filnavn og arkiv. Så vi må passe på at vi fortsatt har kontroll, at systemet er åpent, at vi kan bruke det fritt, og at vi har kontroll med oppdateringer. Og det er ikke alltid tilfellet. Vi gikk veldig kort igjen det kapittelet her, siden vi har tatt det grundigere i kapittel 19 før. Mye av de samme ideene kom igjen der. Da skulle vi se litt på tidligere eksamensgaver. Og de ligger på nett. Hvorfor ikke jeg skal vise den? De ligger ikke. Jeg skal tilbake her. Hvorfor ikke lov til å gjøre det da? Uff, den er der. Windows 7 er en plage. Sånn måtte jeg gjøre. Helt tilbake igjen. Ja, ja. Ja. Vi snur den. Ja, det er et eller annet rart her i dag. Hvorfor får ikke jeg en... Jeg tenkte ikke en prøveeksamen til dere i går. Det er forsiden, sant? Ja, forsiden, sant jeg. Men jeg skulle ha en til her. Ja. Jeg kunne sant hele, ja, det er sant jeg. Det ble hele mye enklere. Ja. Det var den lille feil navn. Så her har jeg laget et eksempel da. Det ligger ute på nettet. På en eksamen. Basert på pensum. For det ligger masse andre eksamensgaver her. Men det er for andre kurs. Det er et eller annet. Viser den ikke? Nei. Dette er for et annet kurs. Men det virker som at denne børden her roter. Ja, men vi tar
Ja, fikk vi en, det var IB100 var den jeg ville si. Det er sånn kurset så ut sist i fjor, men nå har vi altså et annet kurs. Og derfor har jeg laget dette her eksempelsettet her. Så jeg skal gå gjennom det og så si litt hva som kreves på hver type oppgave. Formalisering, viktig tema. Snakket vi mye om begynnelsen i kurset. Hva menes at en oppgave er formalisert? Jo, mitt svar der er at vi har en entydig beskrivelse av oppgaven. Gi eksempler på formaliserte og uformaliserte oppgaver. Ja, hva er et eksempel på en formalisert oppgave? Det kan være kjørt regnskap. Det vil stort sett være formalisert. Det som kan være litt uformalisert i forbindelse med regnskap, det er at jeg går til revisor med denne restaurantregningen og sier at du har sett det her som restaurasjonsutgift. Og da kan det hende revisor og si at det her ser ikke ut som en forretningslunsj. Så der får vi en diskusjon. Det finnes regler for hva som er forretningslunsj, ja. Men det blir selvfølgelig en vurderingssak om akkurat denne kvitteringen gjelder. Og sånt. Men selve regnskapet er formalisert. Sånn, du kan lage et dataprogram som gjør jobbet. Uformaliserte oppgaver, stille diagnose, kan ikke gjøres med datamaskin. Det er en vurderingssak. Så har vi formaliseringsnivå. Det er ikke det samme som formalisering. Jeg kan lage denne siden som piksler. Som et bilde. Så vi har et punkt der, og det skal være svart. Og et punkt her som skal være hvitt. Da er denne siden formalisert, men det er på lavt nivå. For det er bare som et piksler. Jeg kan ikke si hva er det her om? For vi finner ikke, vi vet bare om svart og hvite punkt, alt vi vet. Jeg kan ikke si finn et ord, hvor mange ord er på siden, hvor mange bokstaver er på siden, kan ikke si. Det er formalisert, men på lavt nivå. I Paint-programmet på Windows så kan vi tegne en strek. Men når vi har tegnet den streken, så er den lagt ut som et sett av punkter, og vi kan ikke flytte på den. Det er formalisert, det er entydig, men det er et lavt nivå. Vi kan ikke gjøre noen operasjoner på det nivået. Hvis jeg derimot skulle tegne en sånn strek i Word, så kan jeg flytte på den. Så den har et høyere formaliseringsnivå. Hvis jeg lager data om bøker, så sier jeg her har vi en bok, Knut Hamsun, Markens Røde, Gyldendal, Forlag, ikke 20, nei, 1912. Etter noe sånt. Kanskje var 1909, husker ikke helt. Så kan det være en beskrivelse av en bok. Om man er formalisert eller ikke, kan vi jo diskutere. Men hvis det er beskrivelsen av første boken, og den neste boken kommer her, Per Gynt Ibsen Henrik, så ser vi at det er formalisert, det er jo datalesbart, det er jo bokstaver, men vi har ikke noe entydig format. Det gjør at det kan være vanskelig å plukke ut forfatter. Her kommer forfatter først, her kommer titlet på skuespillet først. Per Gynt ikke forfatter. Det her kan vi formalisere. En måte gjør det å bruke tags. Forfatter Knut Hamsun / forfatter. Og da har vi, hvis vi gjør det nedover hele veien, forfatter, titel og forlag og så videre, så har vi formalisert det. Og da er det en peanut som plukker ut navnet på alle bøker, navnet på alle forfatterne, finner antall bøker utgitt før 1950 og så videre. Så når vi har formalisert det her,
på et høyt nivå, så kan vi gjøre mer med det enn om det var formalisert på et lavt nivå. Og det har vi diskutert mye, og det står også i boken. Datamaskinen kan spille sjakk på toppnivå. Er det tegn på maskinen intelligent? Diskuter. Det har vi også snakket om med akkurat det eksempelet. Det datamaskinen bruker da, det er brute force og god regnekraft. Pøser gjennom veldig mange trekk fremover. Og nå har vi så raske maskiner, ikke så smarte maskiner, men så raske maskiner, at de ser nok trekk frem at de spiller sjakk helt på toppnivå. Så de kan da, datamaskinen i situasjonen i spillet, kan vurdere mange millioner trekk. Mens Carlsen vurderer stort sett ett. Vi ser i løpet av den første sekunden, så vet han hvilke trekk han skal ta. Men når han da sitter og tenker en halvtime, så er det for å være sikker på alle konsekvensene av det trekket. Mens datamaskinen bare pøser gjennom alle mulighetene. Så det at datamaskinen kan spille sjakk, ikke mer tegn på intelligens enn at den kan kjøre et regnskap. Den følger et opplegg, peiser gjennom alle muligheter, gir poeng på de forskjellige situasjonene, kommer tilbake med den som har mest poeng. Det er lov å stille spørsmål og kommentere. HTML og XML, hva er forskjellen? Veldig enkelt. Det er en layout-standard. Den bruker vi for å beskrive layout på en webside. Den bruker vi for å beskrive strukturen. Hva er forskjellen? Jo, hvis vi skal sende en webside til en kunde, så kan vi lage den i HTML. Men skal kunden sende en ordre til oss, så sender han ordren som XML. Så dette er for det vi skal, det innholdet vesentlige, og her er layouten vesentlig. Denne her er for kommunikasjon fra, gjerne fra en maskin i ene enden, SAS et bestillingssystem til oss som kunder, men dette brukes ofte i kommunikasjon mellom maskiner. Så XML, maskin-til-maskin-kommunikasjon, dette er maskin-til-person-kommunikasjon. Hvilken vil du bruke for å overføre ordre fra en datamaskin til en annen? Jo, XML, for der kan vi strukturere ordren, få med alle data, og XML vil også kontrollere at dokumentet vårt er korrekt. HTML gir blaffen i om dokumentet er korrekt eller ikke, det skal bare brukes på layout. Så hvis vi setter på feil skrift med en sånn B-tag i HTML og glemmer å skru det av, vel, da vil den godta siden, du får ikke noe feilmelding, men en annen gang så kommer det en sånn slutt på avsnitt, og da slår han av feil skrift, eller hvis det kommer noen overskrift av noe annet. Så HTML forsøker å se på siden i et positivt lys, mens den ser på siden kritisk og nekter å godta feil. Men det er selvfølgelig, dette er kommunikasjon til mennesker. Det er sjelden døden at den feite skriften går for langt. Men her så er det selvfølgelig kritisk hvis vi er misoppfattet. Internettvalg har vi satt på. Jeg har det som case i boken. Fordel og ulemper med valg på internett. Men de fordelene som har blitt fremhevet, og her det er det diskuterbart, det er ikke sikkert dere kommer ta akkurat det synet vi har. Men de fordelene som blir fremhevet er at flere kan stemme. Realiteten er at de har ikke flere bedre valgdeltagelse der de har internettvalg enn der de har vanlige valg. Nå tror jeg det skyldes litt at vi i Norge har veldig mange gode muligheter til å stemme på tradisjonell måte. Sånn, for eksempel nå i høst, at du kan gå ned i gangen her og stemme. Når vi sier det her til amerikanerne, bare på sånn internasjonale konferanser, så blir de imponert. For de har et forferdelig tungvint valgsystem. Du må møte opp i din egen valgkrets. Og det er få stemmelokaler, du må stå lang kø for å stemme. Når jeg sier vi kan stemme på høyskolen, på arbeidsplassen rundt omkring i byen, på Moldetorget, så er de imponert. For det kan ikke de. Men det viser i Norge, internettvalg, du får ikke flere stemmer. Så er det noen som sier handicap i det, og det er typ som vikarierende argument, for det de sier er at de som er så handicapte, er ikke de klarer å delta i det fysiske valget, de klarer i hvert fall ikke få i gang PC-en og delta i det elektroniske valget. Det er flere handicapede som stemmer på papir, enn som stemmer elektronisk.
Hvis du vil ha et system for handikappet, så er poststemmer det er den måten du kan bruke. Altså, du stemmer gjennom posten. Enkle system krever ikke tekniske ferdigheter. Ulempene er selvfølgelig, man sier at dette papirlappsystemet vi har nå med stemmesedler, det er tungvint. Nå viser det seg, når man ser på økonomien, at det er mye billigere å gjennomføre papirvalg enn et elektronisk valg. Hvorfor det? Jo, for hvis du lager et elektronisk valgsystem, det koster mange hundre millioner utviklere, og du bruker det bare annet hvert år, og ting skifter, både maskiner, teknisk utstyr, trusler og så videre, sikkerhetskrav, så må du drive kontinuerlig utvikling mellom hvert valg, og så bruker du det en dag, og så er det to år til med dyr utvikling, og så bruker du en dag til. Så fordelen med et datasystem er at vi først har laget systemet, så kan vi bruke det ofte, og hadde vi hatt valg hver dag, så ville det vært veldig effektivt, men vi har ikke valg hver dag, vi har valg annet hvert år. Så det gjør at det er langt billigere å gjennomføre et valg på papir enn med datamaskin. I tillegg så har papirsystemet en fordel. Alle kan se hvordan det fungerer. Du putter stemmecellen i konvolutt, konvolutten postes i en urne, og så regner du med at den urnen forsegles og tas med til opptellingslokalet, og der sitter det folk fra alle partier rundt et bord, og så tømmer de den urnen midt på bordet, og så teller de opp stemmer på papir. Og selvfølgelig kan det skje feil, at stemmer dette på gulvet ikke blir talt, og stemmer blir forlagt og blir lagt i en skuff i stedet for å bli sendt inn til valgstyret. Det skjer jo ved et eneste valg, men det skjer ikke noen systematiske feil. Hvis stemmeopptellingen skjer i maskinen, så må jeg stole på at de som lager programvaren ikke jukser. Men hvis stemmeopptellingen er på papir, så kan jeg forvisse meg selv om at dette her ser betryggende ut, og det kan hvem som helst i Norge gjøre. Så med internettvalg må du stole på andre. I tillegg er jo selvfølgelig dette med hacking farlig. Og så er det også litt nifst at brukergrensesnittet, hvis du stemmer, hvis du er en ivrig nordmann og deltar ved hvert valg, så stemmer du annet hvert år. Du får ikke noen rutiner i bruk av valgsystemet, og det gjør at det er veldig lett å lure folk, som vi gjorde med den undersøkelsen vår. Så det er en del potensielle fordeler som viser seg at man ikke tar ut. Det blir ikke flere som avgir stemmer. Det er ikke bedre for handikappede. Og så er det en god del potensielle klare ulemper, høy pris og sikkerhetsargumenter. Og de fant ut med det norske stortingsvalget nå, veldig interessant. De sa at vi har mange lag av sikkerhet. Du kan være helt trygg. Et av de lagene var kryptering. Alt ble kryptert kodet. Og så viser jeg at, som vi snakket om i programmeringskurset, at for å kode ting så trenger du en veldig god tilfeldig tallgenerator. PC-er har veldig dårlige tilfeldige tallgeneratorer. Det vil si at i stedet for å definere trekke tall over hele linjen, så lager de mønstre. De mønstrene kan brukes for å dekode krypteringen. Så den krypteringen de brukte i stortingsvalget nå i september, den ble sett på etterpå som ikke trygg. I det valgstyret som overså det her, så han som var kodeekspert, han stemte for at de skulle forkaste alle stemmene, 25 000 stemmer. Men de andre sa, vi har flere lag av sikkerhet, så de aksepterte de. Men det er det som ofte er problemet. Du skryter av, vi har tre lag av sikkerhet i vårt system, og hvis to av lagene ikke fungerer, så ja, men vi har jo et lag til. Men hvorfor laget du da tre lag i første omgang? Det må jo være for å møte en eller annen trussel. Så da har du på en måte svekket sikkerheten. Du kan ikke si det er like bra å ha ett lag med sikkerhet, for da var jo de to andre lagene unødvendige. Og det argumentet brukes veldig ofte. Ja, men vi har jo, men da vil jeg si, da har du enten tenkt feil i utgangspunktet, laget tre lag i stedet for ett, bortkastet ressursbruk, eller så har du svekket sikkerhet. Og åpenbart hadde de svekket sikkerhet. Så det er et problem både for utviklere og publikum at de bruker såpass sjelden. Men det er det dekket godt i boken. Den er også dekket i boken, Booking Reference. Ok, det første feil vi ser her, kryptisk kode.
Hvorfor ikke bruke telefonnummeret? Eller noe annet som kunden husker? En annen feil, de har blandet 0 og O. Hvis du skriver denne billetten ut med en litt uheldig fonttype, så har du store problemer på flyplassen, for du taster O der. Eller 0. Og jeg fikk en gang en kode, så jeg stod og sleit med på flyplassen. Og den var omtrent sånn. XYZ102. Jeg tastet 0 3 ganger. Jeg fikk hjelp av en av de der som stod der. Og hun tastet 0 2 ganger før hun tenkte, vent litt, kanskje det er en O. Sånn, men siden det står 1 i konteksten, så blir det oppfattet som en 0, sånn, men det var en O. Dette her mener jeg vi lærte aldri i 1952 eller 53. Ikke bland 0 og O i tilfeldige koder. Heller ikke 1 og L, som på enkelte fonttyper kan komme veldig likt ut. Ikke e-postadresse heller. Du bør ikke ha e-postadresse med 1 og L eller O og 0 i. For det er lett å se feil. Men det koster jo ingenting. De trekker ut tilfeldig. De kan bare trekke om igjen hvis de fikk noe med O og 0 i. Eller så kan de si at O og 0 er det samme. Ok, det er feil nummer 1. Den er alvorlig. Det er lett å misforstå. Her har de et skjema der de har en overskrift der, som går på data der, og en overskrift der som går på data der. Det er uheldig og bør unngås. Vanligvis så leser du at det er en kolonne med en betydning, det er en kolonne. De bruker det hele veien gjennom her. Sant? Departure, 650 mil, det er continental breakfast. Så skjemaet er ikke særlig godt. Skal vi si, vi har ikke plass. Vel, vi reiser innlands, og der er de med terminal. Men i Norge så finnes det ikke noen terminaler. Det er mulig at den nye Gardermoen vil få en terminal til. Men terminaler er noe de har på store flyplasser. Vi har ikke flyplasser som er store nok til å ha terminaler. Dag. For det første er 10 okt. Det er ikke en standard i Norge. Når du utsteder en billett i Norge, så kunne det stått på norsk. 10 punktum oktober. Men, hvorfor ikke oppgi i dag? Hvis brukeren har rotet med dato, som skjer av og til. Jeg var invitert til Bergen i oktober for å holde et foredrag i fjor. Torsdag 11. oktober. Nei, jeg var invitert 11. oktober. Invitasjonen kom, men det viste seg at det skulle vært 11. november. Jeg har kjøpt flybillett og alt. Hadde hun skrevet dagen, så ville jeg sagt, ja, men det stemmer ikke. Så det å oppgi dag i tillegg er en veldig god kontroll. Enten vet du si, å nei, skal du ikke reise onsdag, sant? Det må være feil. Du har sett tastet feil dato. Men det er også en veldig god kontroll å både ha dag og dato. Her står departure 650. Men hva er det viktigste tidspunktet her? Det er latest check-in. Den skulle stått først. Uthevet. Det er den viktige datoen. Du må være på flyplassen 6.20. For å ta flyet 6.50. Det er ikke det helt sant. Jeg pleier å komme 6.45, men det går helt fint, stort sett. Bortsett fra akkurat på det flyet om morgenen til Oslo, det pleier å gå 10 minutter for tidlig. Og kommer jeg 5 minutter før, så blir de irritert, for jeg måtte vente 5 minutter for meg. Og nå, forrige mandag, så skulle jeg egentlig på en konferanse jeg bestemte meg ikke dra på. Da ringer de fra flyplassen og spør, skal ikke du være med i flyet? Vi er så vant til at du kommer i aller siste stund, så lurt på om vi skulle holde igjen. Jeg synes det var ganske hyggelig. Men da har man fått. Så du kan putte på mer dag her. Utheve det viktigste. Vår PC. Nei, du får lov å ta mer enn en PC på flyet. One piece står det her for, sant? Her får vi problemer med engelsk og norsk, at en PC på norsk er en annen betydning enn one piece på engelsk. Så hvorfor ikke skrive norsk i Norge? Vi har masse hvit plass her, så det er ikke sånn at
denne her billetten må liksom pakkes inn. Den skal jo skrives på et stort ark, med stort sett med masse dill på, og stort sett hvitt ark. Så du kunne laget en mye bedre billett. Og hensikten er, hvis jeg hadde fått jobb å lage denne her, så ville jeg laget en billett, gjerne jobbet sammen med designer, funnet en bra billett, og så ville jeg teste den på masse folk. Når går dette flyet? Sant? Hvilken dag? Når klokken? Når må du være på flyplassen? Hva er feil her? Sant? Den type ting. Tast din nummer. Så du simulerte på 100 brukere, og så har du funnet at denne billetten her, det er den som gir minst mulig feil. Noen av de feilene her betyr at folk møter opp på feil tid. Hvor dekan skulle dra fra Roma, men møtte opp til når flyet gikk fra Wien. Så han hadde hatt feil på starttidspunktet og mellomlandingstidspunkt. Men hvis alle starttidspunktene var uthevet, så ville du forstå at dette var et mellomlandingstidspunkt. Ikke noe problem her, men hvis listen blir veldig lang, så kan det være et problem. Så dette kan gjøres mye bedre, og du unngår plunder på maskinene på flyplassen. Du unngår at de må be folk om hjelp, du unngår at de kommer på feil fly, og du unngår at de kommer for sent til flyet. Så det er mye å hente på å lage en fornuftig billett. Det er klart, i dag så får du det problemet at en billett ikke alltid er på papir, han kan være på mobiltelefon, og så videre. Men det må du også takle. Jeg tror jeg nevnte for dere et problem med mobiltelefon. At jeg skulle ut og reise til Oslo, nå var det forrige uke eller to uker siden, så har den der Android-telefonen min en sånn idiotisk sånn konversasjonsoppsett på SMS. Altså han later som vi har en konversasjon. Jeg vil ha SMS'ene fortløpende. Men han organiserer de. Så da på telefonen min, så var det to, her var det Norwegian sånn og sånn, og så stod det lenger nede Norwegian sånn og sånn. Og stod det her 09.45, og så tenkte jeg, nei, det flyet gikk jo 09.15 eller hva det var. Men så viser jeg, det her var fra forrige gang reise med Norwegian, det var en gang i april. Det er denne, så denne turen jeg skal med. Så her typisk eksempel på sånn chat-idé, så de hadde oppsett det her. Det fungerer ikke mot Norwegian. Det kan fungere med kjæresten din eller en annen som du sender meldingen til hele tiden, så du ser den forrige meldingen her. Men det fungerer ikke mot Norwegian, så jeg ikke chatter med. Jeg chatter heller ikke med Istakraft eller SAS eller banken min som sender meg sms'er. De sender meg enveis sms'er. Så den der er komplett irrelevant. Og der setter de den øverst. Og det var ikke bare jeg traff en forretningsmann på flyet som vi kjenner. Han har gjort akkurat samme feil. Han forsøkte å sjekke inn med den linken som var her. Og så fikk han invalid booking reference. Naturlig nok, for det flyet er jo gått for lenge siden. Sånt. Så godt eksempel på dårlig brukergrensnitt. Lett å misforstå. Det er for du slakker SMS-en når du er ferdig på tur. Ja, det kan du selvfølgelig gjøre, men du må du selv holde orden på å slette. Jeg pleier at alle SMS'ene ligger, for av og til så kan det være greit å sjekke et eller annet. Sant? Nå var det var på den turen i Oslo i april, så bare søker du ut SMS'en. Det går sikkert om å laste deg andre sånn SMS-kring. Ja, jeg har forsøkt. Det er noen som unngår denne der bubbles, denne der kompensasjonsstilen, men de er litt shitty på andre måter. Så de her journalistene som gir sånne terningkast 6 til teknisk utstyr. Den min nye Samsung Android, helt nyeste modell, Samsung 4, den vil jeg gi en 4. Fungerer stort sett, mange svakheter. Min gamle Nokia, først inne på det med brukergrensesnitt, den hadde et felt, så stort felt, av den store skjermen. Og her fikk de plass til, alle som hadde ringt, så noen har ringt meg mens jeg var på forelesning, så ville det stå telefonnummer her. Neste forelesning ville det stå her. Hva skal skje i morgen det står her? Jeg har en sånn på Androiden, yes! På neste skjerm i siden av, så går halve skjermen med til events. I dag. Ikke i morgen, bare i dag. Men jeg vil ikke ha det på den skjermen, jeg vil ha det på den skjermen som er fremme på telefonen hele tiden. Alarm. Hvis jeg satt på en alarm på Nokiaen, husk møte, så peipet han inntil jeg hadde kvittert for det. Så han kjørte en sånn pipesekvens, og så stoppet han i 2 minutter, og så kjørte han på nytt igjen. Så av og til var det litt irriterende, sant? For du visste jo at du skulle på møte, men du holdt på med noe annet. Sant? Den her vil da si pling,
så er han ferdig med det. Men hva hvis jeg var ute akkurat i øyeblikket han sa pling? Selvfølgelig kan jeg gå bort og sjekke på telefonen, men problemet er at du sjekker ikke. Du har jo glemt møtet, derfor ikke du sjekker når møtet skal være. Hvis du visste når møtet var, så trenger ikke telefonen i hele tatt. Den skal minne deg på sånne ting til du har sagt, ok, jeg har hørt det. Sånn. Så Noka var mer gjennomtenkt på hva du trengte av funksjoner. Men selvfølgelig hadde den andre skittige ting, da dårlig kamera og sånne ting. Og en spesiell arkitektur og et eget operativsystem, så det var ikke noen løsning i det heller. Men jeg savnet det lille feltet der. For når jeg kom tilbake fra forelesen, så bare så jeg på telefonen. Og denne her har et svagt blått lys og lyser hvis noe har skjedd. Det ser du ikke. Men noen hadde en bitteliten lampe som blinket ganske med sånn høy frekvent, så du måtte legge merke til den hvis noe hadde skjedd. Så må du bare trykke på telefonen, så så du at noen hadde ringt. Eller det var et møte du hadde glemt, eller et eller annet. Så disse journalistene er litt for sånn entusiaster, for det ser fint ut, og det er tynn maskin, og det er fin skjerm. Jeg er helt enig i det, men det er ikke nok for å gi en sekser. Og nesten det å gi terningkast 6 på teknisk utstyr, i seg selv, jo det er ganske vanskelig, for det kommer alltid noe nytt. Det betyr at du mener at nå har vi nådd toppen. Nå er det ingen vits å kjøpe noe nytt. Greit. Personnummer. Et felt for personnummer i et brukersnitt på nett aksepterer inndata på 11 tegn, kun siffer. Programmereren som har utviklet systemet sier at det alltid er viktig å kun akseptere de riktige antall siffer i hvert felt. Og det kan skape problemer om feltet skal mer enn 11 tegn. Hvis dere sier at det er rett, så får dere F på den oppgaven. Vi diskuterte her i forbindelse med banksystem-case. Et felt skal alltid ha plass til flere verdier enn det som er logisk. Så hvis personnummer er på 11 tegn, så skal feltet i hvert fall ha plass til 12 tegn. Hvis kontonummer er på 11 tegn, så skal du i hvert fall ha plass til 12. Hvorfor det? Jo, for det mest typiske feil vi gjør som bruker er å taste et siffer for mye. Spesielt i lange tall. Hvis du bare aksepterer 11 tegn i det feltet, så vil ikke du kunne plukke opp den feil. Da har du tastet siffra for mye underveis, og så mister du et på slutten. Så det er veldig viktig å hindre feil. Altså må vi gi muligheten, bruke en mulighet til å taste 12 siffra i personnummerfeltet, slik at vi kan si at personnummeret er for langt. Med kontonummer så er det selvfølgelig andre ting også, fordi at ofte oppgir vi kontonummer som 4 tegn, blank eller punktum, 2 tegn, blank eller punktum, og så 5 tegn til. 6, ja, 11. Og når jeg skal betale store beløp, så taster jeg aldri inn kontonummer. Jeg henter det på en e-post. Hvis bilforhandleren sier til meg, ja, fint Kai, da er bilen klar, da kan du betale inn de 400 000 på konto, sånn og sånn, så klipper jeg kontonummer fra mailen og peister inn. Og da er det veldig greit hvis det er plass til blanke. Og det som et nytt banksystem gjør i dag, som ikke det gjorde før, det er at hvis du taster inn et kontonummer med blank mellom i siffrene og punktum, så putter de inn og så fjerner de blanke og punktum, slik at det blir et 11-siffret nummer. Det er helt greit. Så det å hente fra web, hente fra e-poster, paste inn, det er en regel, men da må du også godta mer enn 11 siffre for å takle den der 1, 2, 3, 4, blank, 1, blank. Sånn for eksempel, sånn punktum eller blanke her. Det er sånn vi ofte oppgir kontonummer. Så dette var selvfølgelig feil. Grensesnitt for billettbestilling. Figuren til venstre viser standard grensesnitt for billettbestilling på fly. Ta utgangspunkt i de typer av reisebehov med en fly som kan forekomme, og vurdere om grensesnittet oppfyller disse behovene. Vi kan ta den før pause. Dette var også en øving. Som vi sa før, som står i boken, dette er greit hvis du har en spesifikk reise. Du vet hvor du skal fra, du vet hvor du skal til, du vet når du skal dra, og du vet når du skal hjem igjen. Forretningsreiser faller alle i den kategorien her. Men jeg kunne tenke meg å ta en tur til en storby i Europa i januar, faller ikke i den kategorien.
Det er ikke fleksibelt nok. Så da blir jeg nødt til å sjekke alle mulige storbyer, alle mulige helger, sjekke og så videre, sitte ned, skrive ned på papir underveis, gjøre en research, som er helt håpelig, for det kunne SAS eller Norwegian gjort for meg. Jeg har eksempel fra når jeg skulle bestille ny hjemme til juleferie. Du skal først ned på rommet i Stavanger. Og så skal jeg da reise nordover til Bodø, og så da tilbake til Molde. Det var ikke mulig å få til på en bestilling. Nei, det er en annen ting. Det er du helt enig om. Fleksibilitet, altså stort sett så går det tur i tur. Nå, SAS har muligheten til å tur og tur hjem fra annen by. Jeg kunne legge inn, så det er to billetter. Ja, to, men du får ikke det. Du får to gebyr både på kort og på SAS. Ja, nettopp. Det er veldig rart du ikke kan lage en klikke på de, altså oppgi alle de flyplassene du skal innom, og så får du det her på en billett. Men de har forenklet da. Og på et visst punkt kan man forstå det, fordi at du kan få et veldig komplekst brukergrensesnitt. Så de har vel kanskje vurdert at det blir litt for komplekst. Så dessuten, det er jo ikke til, det er til deres fordel, de selger flere billetter. Flere gebyrer. Reiseregning, den tar vi etter pause. Kvart over.